Hjertelig velkommen til en ny episode av Hardcore. Vi har kommet langt og lengre langt, og i denne episoden så bygger vi to tårn, fordi det min favoritt julefilm. Tok du den, eller ikke? Skriv i kommentarfeltet under her. Det jo egentlig ikke en julefilm, men jeg har sett den nå i jula, og kost meg veldig med det. Visste du at uansett hvor mye featherfalling du har på bootsa dine, så kan du dø av fall damage. Det gjelder bare å være høyt nok oppe. Disse tårnene jeg bygger er høye, så det noe å ha i bakhuet når du ser denne episoden her. God jul og godt nyttår forresten. Jeg er glad i deg. Kost deg med videoen. Og der. Jeg kom inn på nok en nydelig dag på hardcore-saven min, og det var på tide å bygge ferdig huset vårt. Det vi manglet mest av var definitivt glass, men det kunne vi heldigvis nå hente raskt og enkelt ved hjelp av å fly til nærmeste ørken. Eller bare generell sandflekk. Fordi østover var det tydeligvis veldig, veldig langt til ørken. Men det var ikke nok, så vi måtte lete videre. Vi krysset Østpolen, og omsider hadde vi kommet til litt mer sand. Inventory var fullt, og hjemturen kunne begynne. Og vips, så var vi hjemme. Tok en blunn, satte sand til smelting, ventet litt, tok med litt glass, og satte i gang. Det slo meg egentlig fort at jeg også mangler en del stein, så det må jeg skaffe mer av, men først tenkte jeg å lage en trapp opp til de øvrige etasjene, så jeg så kunne ta en titt der og fylle en litt glass der. Og vips, så var jeg oppe med en litt provisorisk og stygg trapp, og det var på tide å fylle inn vinduer oppe. Vinduene var på plass, og det var på tide å hente mer stein. Og etter en halvtimes tid så hadde jeg en del stein. Og hadde fått fylt opp litt gull og jern. Og ikke minst copper, som jeg må bruke til et eller annet på et eller annet tidspunkt. Og byggingen kunne igjen begynne. Og hovedrommet var ferdig. Nei, vent. Det var det ikke. Og der var hovedrommet ferdig. Så var det på tide å gå opp i andre etasjen og lage et høyt tårn. Eller gjøre det store hovedrommet om til et høyt tårn. Fordi jeg ville ha et nydelig sted å starte mine sveveturer fra. Oppe i høyden så var det helt klart noen ganger jeg falt og var redd for livet. Men heldigvis gikk det bra. Jeg bygde tak på tårnet. En liten heissjakt opp til taket. Så pyntet jeg litt på trappa mi. Og vips! Så følte jeg meg rimelig ferdig, både nede og oppe. Ja da, baby! Kjole opp alle sammen, og hjertelig velkommen hit. Se her, der skal vi lage en saftig liten heis. Vi skal rett opp i toppen, for å si det sånn. Da trenger vi vel litt grann vann, selvfølgelig, men også litt grann sånn plante som gror i vannet. Se her, det er rimelig heftig her nå. Ah, fint mann. Oi, slo meg forresten. Jeg har ikke ordnet denne trappa enda. Like fin. Og det ser ikke ut som at jeg har... Ja, jeg kan bruke det der da, sånn. Så det skal være samme som nede. Den skal være like fin, selvfølgelig. Sånn. Bam, looking good, man. Ja da, ja da. Dette er jo ytterdør, så her må det lukkes igjen. Er dette altså ytterdør? Ja, det er det. Jeg har bygd så mye at jeg husker jo ikke hva som er hvor engang. Går rimelig høyt opp der nå. Jeg holder på å si at vi må ta oss en liten blunn før vi stikker ut, men vi skal ikke ta oss en blunn, fordi vi trenger å finne litt kripus. Fordi vi trenger litt grann gunpowder. Her trenger vi tydeligvis mer lys også, da. Det er rimelig tydelig. Kriperus, kriperus. Frittgående høns, det er nå lov, har vi vedtatt. Det må jo være noen flere her. Åja. Dette orker ikke jeg deal med, for å si det sånn. Nei, rakk vi ikke å spåne noe kriperus. To gunpowder da, ja det er litt da. Get the fuck out of here. Bra det lytter av der, sånn jeg holdt på å hoppe det.
Her har vi papiret vårt. Boom. Ok, da har vi bare 8 stykker. Det ikke spesielt mye. Men det får holde for å komme oss et sted og finne reeds, det det? Dette sjøen? Men det kanskje reeds her likevel, da. La oss se om det noen reeds her, da. Ikke noen reeds, ass! Ah, bajsefjes. Der sjøen, vet du. Ja da, det var riktig det. Så vakkert det var her, da. Her reedsa. Skal vite at vi har nok, i hvert fall. Ja, det burde holde. Da flyr vi hjem, mann! Tror du det var sånn cirka den veien her reiste i sted? Shit, hvilken vei var det reiste i sted? Og det er jo feriehuset mitt. Er det ikke det? Det er det, vet du! Lull! 100 dagers hytte. Da er vi på nå. Nå er vi på dag 232. Damn, boy. Det er rimelig digg med litt rass, det skal sies. Der er det høye tårnet mitt. Da skal vi den veien her. Der, vet du. Vent, vi må ha med litt grann vann, så kan vi egentlig gå til toppen der. Der, vet du! Sånn, da rykker den ned der. Som vi har litt soul sand nederst her. Å ja, selvfølgelig. Ui, så kommer vi oss ned her. Klarer vi å fly inn døra? Å, nei, det gjør vi ikke. Oi, oi, oi. Her er det jo totalt kaos, da. Hva skjer da? Ok, det funker i hvert fall, da. Men, oi, nei. Det blåser meg et hakk for langt opp. Ok. Å ja, nå husker jeg hvordan man skulle gjøre det her. Sånn. Her, vet du. Fikk vi litt grann mer gunpowder der. Vet du hva, la oss ta en liten digresjon her og hente litt grann gunpowder. Der ja, nå snakker vi busy nissy, min venn. I see you. I see you too. En drowner? Eller hva pakker det til? Drowned. Ah, Jesus! Ta meg en liten blunn etter det her. Jeg har tross alt mending på greia mi, så... Eller lytteren min, sånn heter. Så jeg trenger ikke å slåss jevnlig med de. Ok, greit. La oss stikke fra dem. Seng over er her. Nå har vi ikke noen zombie villagers inne i hovedhuset vårt lenger, så nå kan vi ha seng over der igjen. Det har ikke jeg tenkt over. Jeg har mistet litt liv. Jeg må passe på, altså. Jeg er ikke udødelig. Jeg har sett deg litt av dør der, da. Sånn. Det er helt nydelig, mann. Det er helt nydelig. Alright. It's working. Og nå heis ned, det trenger vi ikke for å si det sånn. Men jeg vil egentlig ha et tårn til her som går helt til topps. Her skal vi da ha neste tårn. Ok, greit. Let's go, dudes. Da trenger vi litt utstyr igjen. Klarer vi å treffe rett inn nå? Ja! Det fett! Yes! Vi trenger 2 dører. Litt grann no wood. Stiger i tilfelle vi trenger det. Vi tar med oak logs, det må vi skaffe mer av. Ta med en stack med 2 stacks med gjærer. Så lager vi så mye raketter vi kan.
Ja, det var en del, deilig. Kai trenger et shit-ton med oak logs. Skal vi rett denne veien her da. Ikke det oak det der? Det tror jeg jagger meg der. Ja da, baby. Ok, da har vi en del logs. Da det bare å fise hjemover. Var det ikke denne veien? Tror du var denne veien? Au, hva er inne i hulestura feil der? Oi, oi, jeg burde jo plukke opp disse eplene da. Det var nesten hell i uheld at jeg ikke kan fly der. Men nå, nei, her er det sikkert masse epler også. Og der ligger det et eple. Fly! Der vil vi ha slettene våre, tror jeg. Er det noe deilig krypus her da? Sier ikke nei takk til det, vet du. Nei. Åh, for et tårn! Nydelig mann. Ok. Ups, ikke for lavt ned. Det høyt, ass. Jeg liker det. Nice. Det høyt, ass. Sånn, da har vi en liten plattform her. Nydelig. Flyr vi ned hit igjen. Her skal vi ha soul sand. Sånn. Her er litt slag glass hele veien. Er ikke det litt kult da? Det tror jeg er veldig kult. Klarer vi å fly rett inn da? Nei. Ups, jeg trykker E for å åpne døra. Det kommer ikke langt med for å se det sånn. Har vi noe særlig glass igjen da? Nei, det var ikke mye. Og her var det faktisk litt mer glass, ja. Ok, så bra. Da kan vi se hvor langt vi kommer med det. Boom. Plukke opp litt vann. Fly opp. Åh, så deilig. Jeg får ikke nok av dette lyttere greiene, ass. Soul sand. Glass. Sånn. Ja da. Sånn. Siste stripa. Og der er vi oppe. Og der er topphuset. Skal vi være bygningsforskriftsmessig korrekte, så skal det jo være oak logs her. Så det må vi jo fikse. Da er det sikkert grodd noe her. Ja da, det er grodd litt her. Da slipper vi å reise langt for det. Den tredje blir jo veldig flott da. Det tror jeg vi skal beholde. Så er det opp igjen. Klarer vi å lande helt på toppen der da? Det tok tre raketter å komme dit. Tre raketter spart hver gang vi drar ut og fly det da. Åh! Sånn! Dør der. Boom. Ok. I stedet for sånn vi gjør i sted, skal jeg nå sette den der. Den renner nedover. Det nydelig. Sånn. Det funker. Ja. Ok. Her, la oss se om det fungerte da. Why no bubbles? Jo da! Ah, så deilig vann! Da har vi et fint sted å starte reisene våre fra, synes jeg. Alright, se på dette. Dette liker jeg. Fysselen, se på dette her da. Nydelig mann! Da kan vi starte å fly hvor som helst og komme langt, langt, langt uten å waste raketter. Åh, det er massivt, mann! Trenger litt lys på veggene, sier jeg da, men... Da trenger vi bare noen oppdrag å dra på, si. Og se her, her ligger det et buried treasure map. Kanskje det er et sted å starte? Det tror jeg. For en reise!
det har vært å bygge disse tårnene. Nå har vi et godt utgangspunkt for avreise fra basen vår. Jeg føler mitt langsiktige mål nå å overleve i 1000 dager på hardcore. Dette går så bra. Skriv i kommentarfeltet hva du vil se meg gjøre i en annen episode, og abonner på kanalen min, da, så du ikke går glipp av det. Vær så snill, jeg hadde satt pris på det. Bare cirka halvparten av dere som ser på videoene mine abonnert, skjønner du. Ha det.